Velkommen til Åpne Norge torsdag. Vi tar en litt stor entré i dag, fordi det handler om et stort tema, nemlig varehandelen i Norge. Denne handelen vil bruke nærmere 80 millioner kroner på hvert eneste år, og som de fleste kjenner gjennom de store kjedene. Og det slik at disse store, store kjedene som vokser hvert eneste år, nå får for mye makt? For eksempel i forhold til de som kommer med nye produkter, morgendagens produkter. Ja, vi har inngått avtale med en distributør til apotek og i Kina. I Men i Asia. Norske butikker så finner vi jo ikke den tannbørsten din. Ja, du finner den i apotekene, og jeg tror nok at vi skal komme oss inn igjen i de andre butikkene også. Men hvorfor ikke den børsten der på Rema 1000 og Rimi? Og... Vel, det er bare plass til to produkter, eller to produsenter i disse store kjedene. Der. Ikke det dumt da? Jo, jeg synes det veldig dumt, men forbrukerne får ikke anledning til å velge. Du må ta det som blir tilbudt, og det mener jeg ikke vi er helt tjent med. Det er nye produkter og nye produsenter, de har jo vanskeligheter med å komme inn. Mm. Det er Firebanden som dominerer dagligvaremarkedet i Norge. Den som vi kjenner lettest med Rema 1000, Rimi eller Prix. Dette markedet, som kontrolleres av fire store grupperinger, og som tar altså 95% av dagligvaremarkedet i Norge. Og la oss se litt nærmere på hva slags konsekvenser denne konsentrasjonen får for forbrukerne og for nye og gamle produsenter. Freia er Norges største sjokoladeprodusent. De har sin egen distribusjon til alle sine kunder. Nå forlanger de store innkjøpsgrupperingene å ta seg av distribusjonen selv. For Freia kan det bli lite lønnsomt å opprettholde et eget distribusjonsapparat til kiosker og småkjøpmenn som ikke er med i disse blokkene. Dessuten forsvinner kanskje mellom 100 og 150 arbeidsplasser og en ekstra inntektskilde for Freia. For kjedene betyr et eget distribusjonsapparat mer makt og større lønnsomhet. De kan presse prisen enda lenger. Samtidig kan de da like lett transportere utenlandske produkter som norske. Det gir økt konkurranse, og prisene blir satt under et enda sterkere press. Men la meg nå først presentere de gjestene vi har i studio. Der har vi en kjøpmann og en gründer. En siviløkonom og en forsker fra Bedriftsøkonomisk institutt. Og en tillitsvalgt som også er styremedlem i Freia. Og ønsker velkommen til Stein Erik Hagen, til Fred Selnes og til Bente Løvås. Bente Løvås, hva er det dere frykter med disse kjedene? Det vi frykter med kjedene, det er at en liten håndfull menn skal sitte og kontrollere hva norske forbrukere skal få tilgang på av varer, og hva norsk industri skal få anledning til å selge. Altså det er sånn som det har blitt i dag, hvor da fire store innkjøpsblokker kontrollerer 96,8% av markedet, så bestemmer de gjennom årsavtaler betingelsene industrien skal få, og de bestemmer hva du og jeg som forbruker skal få adgang til. Og noen kaller dette som har utviklet seg for en sunn konkurranse, mens jeg mener at det har utviklet seg til en usunn konkurranse, hvor det er mer snakk om makt og bruk av makt, og også misbruk av makt. Og for oss på Freia, så vil jo da fagforeningen slåss for å beholde den distribusjonsordningen vi har konkret nå. Fordi den er både effektiv, den er billigere, og den er bedre enn det kjedene per i dag kan gjøre. Misbruk av makt, sa du, Stein Erik Hagen. Du er da mannen som misbruker makt. Kommentar til det. Ja, det er jeg helt uenig i. Men... Jeg skal ikke gå for mye inn på det, men jeg føler at det vi gjør når det gjelder dette med varer og sortiment, så står vi overfor en industri, multinasjonale selskaper. Vi må ha et sortiment som konsumentene ønsker. Det er ikke slik at jeg og mine kolleger sitter og bestemmer hvilke produkter som skal i hyllene. Det er det folk i butikkene gjør, og det er det konsumenten som bestemmer. Ja, men dere har jo mye makt. Vi har jo merket når vi jobber med dette programmet at vi møter jo folk som, han har sagt, ligger litt i grøftekanten etter at folk som deg har vært på ferde. Ja, det kjenner ikke jeg til da.
Men produsenter, andre som har følt seg presset, for eksempel. Det kan selvfølgelig foregå at man føler seg presset. Vi som detaljister føler meg også presset fra kundene. Vi må jo hele tiden ha de laveste prisene, beste kvalitet. Kundene presser oss, og det tror jeg forstår kan være ganske sunt. Selnes, du forsker i det hele. Hvordan ser du på denne situasjonen, som altså noen kaller konkurranse og andre kaller misbruk av makt? Jeg tror at det har vært en kjempefordel for forbrukerne, det vi har opplevd nå. Vi har vel hatt et prisfall på matvarer som har vært ganske betydelig de siste årene, og det er takket være sånn som Hagen og kompani da, som har stått på. Vi har også fått bedre konkurranse til Norge. Vi har hatt en lavere prisvekst enn noen gang, og jeg er sikker på at Hagen kan framskaffe tall på det, men hvor mye prisen har gått ned. Men jeg er overbevist om at den lave prisveksten som vi har hatt er også forårsaket eller da har fått hjelp fra lavpriskjedene. Og det tredje som viktig, det at denne konkurransen har satt litt fart på produsentene som har levd litt for godt, tror jeg, i litt for lang tid. Du ønsker salgskjedene velkommen, det? Jeg ønsker salgskjedene velkommen. Og makt er ikke noe nytt innenfor denne næringsmiddelindustrien. Det som nytt at det kjøpmannen som har fått makt. I dette systemet. Og det litt grann vanskelig å vende seg til, tror jeg, for produsentene forløpig. Det i alle fall salgskjedene det skal handle om i denne debatten. Og vi skal se litt nærmere på hva som særpreger en salgskjede. En kjede satser på å selge mye. Og for hver nye Rema-butikk, for eksempel, det slik at 10 nærbutikker legges ned. Kjøpmannen på hjørnet har møtt sin overmann i de store kjedene. For det andre skal det være billig. Og billigere blir det hvis de presser grossisten. Det mellomleddet som man vanligvis har mellom produsenter og kjøpmann. Publikum får billigere varer. Etter hvert har kjedene blitt så store at de nå hopper over grossisten. Og de forhandler direkte med produsenten. Og for publikum betyr det enda billigere varer. Til og med distribusjonen tar kjedene, eller i hvert fall ønsker å ta seg av selv. Og et effektivt distribusjonsledd kan presse prisene ytterligere ned. Men for en som kommer med et nytt produkt, kan det nok bli vanskelig. Vareutvalget i kjedene begrenset, og for å komme inn, bør du nok være markedsleder. Og hvem det når man nettopp har startet produksjon? Og Hagen, har du noe ansvar for gründerne i Norge, de som kommer med et nytt produkt? Ja, det føler vi at vi har, og igjen som jeg sa tidligere, det sortimentskomiteer bestående av våre butikksjefer som møter kunden hver dag, som de som i realiteten avgjør vårt sortiment. Og vi får daglig ca. 100 henvendelser fra folk som vil selge varer, og det sier seg selv, vi kan ikke ta alle disse varer igjen, da blir vi jo en stor landhandel. Men allikevel så tar vi stadig inn helt nye produkter og tester det og ser. Vi tester det i noen forretninger, tar det ikke over hele landet med en gang, men vi tar det i et utvalg forretninger. Selnes, hva kjennetegner de varene som kommer inn gjennom nåløyet til Hagen, så å si? Det som går først og fremst i lavpriskjedene er jo da de som markedsledere. Og det ligger jo i det du sier, at det at du må ha et visst salg for at dere da skal fortsette å ha det. Men det er jo da en konsekvens av de lave prisene som vi har nå, at vi får et smalere sortiment i forretningene. Er det betenkelig? På den ene siden det betenkelig, fordi det sånn som denne karen da, som har laget et nytt produkt, at han ikke får testet ut produktene sine. På den andre siden så det kanskje effektivt for oss som nasjon å gjøre det på den måten, og hvis han har et veldig godt produkt, så hadde han klart å selge det uansett. For dere som kommer på Freia, så vel egentlig dette veldig velkommen. Dere jo markedsleder på sjokolade i Norge, og ønsker vel kanskje ikke noen spesiell konkurranse fra andre små produsenter? Vi har jo alltid levd med sterk konkurranse. Det har alltid vært konkurranse på sjokolademarkedet i Norge, så det er ikke noe nytt, og det vil fortsette. Også internasjonal konkurranse? Ja, det har vært frihandel på sjokolade siden forrige EU-avstemning, så det er heller ikke noe nytt. Ja. Men jeg har lyst til å replisere litt til dette med priset. Fordi det blir sagt sånn at kjedene, og vi skal takke kjedene for at vi har fått så lave priser i Norge, men her har fagbevegelsen kjørt moderate lønnsoppgjør år etter år. Vi har hatt en økonomisk politikk som har vært rettet inn på å få ned inflasjonen. Vi har en varehandel med veldig lave lønninger for betjeningen, men med veldig høye gevinster for kjedene. Så hvis den idealismen som eierne da gir uttrykk for,
når det gjelder at det skal være lavpris for konsumentene, at det er det viktigste her i verden, så rimer jo ikke det i forhold til det, den fortjenesten som disse eierne har tatt ut. Farin. Ja, det hvis man ser på, altså, varehandelen har generelt et meget lav fortjeneste, og sammenlignet med industrien, som for eksempel Freya, som du representerer, også deres eier Philip Morris, så er jo det formidable inntekter som disse selskapene, produksjonsselskapene genererer, slik at vi i handelen, vi har en for lav inntjening, og vi må arbeide for å øke vår inntjening, slik at vi kan investere i nye forretninger og trygge og solide arbeidsplasser. Nå høres jo dette ut som nesten du er på sultegrensen, Hage, men du hadde et resultat som var godt over 100 millioner i fjor, og det blir vel bedre i år, så noe penger tjener du på dette her? Jo, noe penger tjener vi, men det er hvis det i forhold til omsetning og forhold til virksomhetens størrelse, så burde vi antageligvis tjene noe mer. Men er det ikke litt så underlig at man kan bli så enormt rik på å være billig produsent? Han har sagt billig kjede. Kan det du er? Nei, jeg er ikke rik. Så det... du er ikke rik, nei. Alt er relativt. Men i alle fall, det jeg har lyst til å ta fatt i her, det er dette, hva vil publikum ha? Og Norsk Institutt for Markedsforskning, de har spurt kundene til alle de store kjedene. Og når de spør om de er tilfreds, og det er mulig da å gi 100 poeng til den de er mest tilfreds med, så sier de at Prix, da gir de 58 poeng, eller 58 poeng, Rema 1000 får 63 poeng, Rimi får 66 poeng. Og det er ikke noe dårlig resultat, men sammenligner man med butikker som satser på et bredt og mer fullstendig vareutvalg, så er de slått. Ultra, sine kunder, der gir de 68% til Ultra. Sentra får 71 poeng, og grupperingen Evensen Lorentzen får 72 poeng. Og Fred Selnes, dere har jo gjort den undersøkelsen. Hvordan vil du kommentere den nå? Den bekrefter jo et mønster som vi har forventet å se, at kundene ønsker noe mer for mindre. Det som har skjedd den siste tiden er jo at supermarkedene har begynt å komme ned på det prisnivå som er i Rimi-forretningene. I tillegg kan de tilby da et bredere vareutvalg, og i tillegg så ligger de ofte i kjøpesentra, slik at det er lett for kunden å handle. Så det vi ser er at kunden vil ha mer, han vil ha billige varer, han vil ha god service, lange åpningstider, parkering så nær så utenfor butikken som mulig. Gjerne at butikken ligger rett ved siden av heimen. Altså, kunden vil egentlig ha alt, og det blir opp til da konkurransekreftene i markedet å møte de behovene som til enhver tid eksisterer. Hagen, jeg får gratulere med resultatet. Du er jo vinner i egen klasse, får man si. Fornøyd med det? Ja, meget fornøyd. Ja. Men likevel, altså, de som går på disse butikkene som har et større varesortiment enn det du kan by på, de er enda mer fornøyd. Ja, hva gjør du med det? Nei, vi er altså, Rimi, de vil holde sin stil, som de har med et begrenset vareutvalg og markedets laveste priser. Men i vårt firma så er halvparten av vår omsetning også på supermarkedssiden, så vi er våken for det som skjer. Og vi har satset stort på supermarkedssiden de senere årene, ja. Og det kommer vi til å fortsette med. Så dere er egentlig i begge klasser, det? Ja, to ben å stå på der, ja. En av de områdene som er mest sårbare for de som nå jobber i Freya, er jo dette med distribusjonssiden. Dere vil distribuere selv, Freya vil gjerne distribuere selv, Selnes. Hvor mye kan vi spare i det norske markedet på å effektivisere distribusjonssiden? Jeg tror vi bare har sett begynnelsen på en trend her, og fra USA og andre land så har vi indikasjoner på at de enda kan ta ut i alle fall 10%, mulig mer. Og da snakker vi om, altså det er 80 milliarder i kostnader kan vi si, da, innenfor dette systemet, og da snakker vi om ca. 8-15 milliarder kroner ekstra, og det er ganske mye penger. Så man kan så spare, og som igjen kan føre til kanskje noe billigere varer, for du tar vel ikke alt ut i fortjenestehagen? Nei, vi gir bort mesteparten. Vi har satt våre priser ned også dette året. Ja. Men for dere som da er på Freya, greier dere ikke å gi en effektiv distribusjon da? Jo, vi mener vi har en effektiv distribusjon. Og det kan vi jo vise gjennom at vi bruker i dag 2,83 kroner per kilo for å kjøre varene ut til kunden. Kjedene har forlangt 4,10 kroner av Freya for å gjøre samme jobben. Og det er jo da mer kostnad på Freya på ca. 20 millioner per år.
Og det ser vi ingen grunn til at vi skal pålese forbrukerne 2% prisstigning for at andre skal gjøre en jobb som vi både kan og vil gjøre. Det hun altså sier, Freia distribuerer i dag billigere enn det dere sier at dere kan greie. Nei, det er helt feil de talene du sier. De er ikke riktige. Jeg har gått nøye gjennom dette. Og der har man tatt for seg en ren sånn transportdel av det. Mens når vi sier at vi skal, eller vi sier at vi ønsker, at vi skal, at vi ønsker å diskutere og ta den distribusjonen, det er ikke så brutalt som det kommer frem her, så må se jo vi kostnadene helt frem i butikk. I dag så kommer jo Freia, tar opp ordre i butikken, de kommer og stabler varen tilbake og så videre. Det er masse folk frem og tilbake, masse transport. Vi ønsker å bestille våre varer selv, vi får en jevnere vareflytt og så videre, slik at regnestykket blir nok heller i den andre. Hvis du tar med altså butikkens kostnader også, pluss at de markedskostnadene som da Freia har, så blir regnestykket helt annerledes. Og Selnes, bekrefter du dette? At de kan effektivisere det slik Hagen sier? Ja, det tror jeg de kan. Men jeg tror det som ligger fremover er også at man begynner å samarbeide med Freia om hvordan man skal gjøre det, og det ligger jo litt i det du sa, at de diskuterer dette. Og det er mange ting som man kan ta ut på selve distribusjonstiden. Og en annen ting er tilbudskampanjer som Freia gjerne vil ha i butikkene sine. Tilbudskampanjene, de koster veldig mye penger egentlig, både for produsentene og for kjedene. Samarbeid høres vakkert ut. Hvordan kan Freia som produsent samarbeide med Hagen for eksempel? Ja, de får begynne i det små da. Finne noen produkter, noen områder det kan samarbeide. Jeg går ut fra at det finnes eksempler innenfor handelen allerede hvor man har hatt vellykket samarbeid, kanskje i et avgrenset marked, for et avgrenset produktområde. Jeg vet at det har for eksempel vært sagt at hvis man kunne få felles datasystem mellom produsent og en kjede, så ville det effektivisere mye. Der ligger det en stor effektivitetsgevinst, ja. Men da må det jo være en balanse i markedet, altså et samarbeid på den måten som dere snakker om nå. Så snakker de om en balanse og et likeverdig samarbeid. Men det som jeg opplever nå, det er jo at ikke bare kjedene ønsker å overta distribusjonen til Freia og andre bedrifter, men de skriver jo selv til sine kunder. Jeg fikk et brev i dag via en journalist som Rema har sendt ut i sitt system, hvor de snakker om at Nidar Bergene etter påtrykk fra blant annet Reitan-gruppen har gått over, at de har hatt ansvar for Nidar som nå har gitt etter for vårt krav. De snakker om at de vil prioritere Nidar for å legge press på Freia. De lager en strategi for hvordan de skal presse Freia ved å skjære ned på sortimentet til Freia, ved å stoppe aktiviteter i kampanjer som Freia har. Jeg tror vi må ta og rekapitulere litt der. Situasjonen er, så vidt jeg skjønner, slik at Nidar har nå latt kjedene distribuere. Ja. Og Nidar blir prioritert i butikkene til for eksempel Rema etter dette. Freia har ikke gått med på dette, og føler seg presset. Ja. Er ikke det som er situasjonen? Ja, det gjør ja. Men er dette som du nå nevner, kan du stå for det? At dette, dere vil presse såpass kraftig? Dette kommer ikke fra mitt firma, og i vårt firma har vi aldri gått ut eller antydet noe i denne retning. Det vil jeg bare ha sagt. Men vi har sagt helt klart at vi ønsker å distribuere sjokolade, også fra Freia, fordi vi mener at det gir et totalt for samfunnet, transportøkonomisk, distribusjonsmessig, et mer effektivitet og kan også lavere priser. Men dette diskuterer vi. Vi har ikke kommet med trusler, satt frem krav. Det er virkelig ikke tilfelle. Det har kommet frem i visse avisartikler, men det er i hvert fall feil, slik som det gjelder. Men det er faktum at de føler seg truet. Er det fordi de sitter med et overtak nå? Har dere fått så mye makt? Ja, og det er jo også da påfallende at den lille bunken med brev som da er sendt forskjellige steder, både til Freia og til kjeder, alle disse brevene er sendt i løpet av en uke i april måned. Det du nå sier er altså, du mener at de store kjedene samarbeider for å presse Freia? Ja, det mener jeg. Jeg tror ikke man samarbeider for å presse Freia, men klart at man i varehandelen ser på hvorledes man kan få bedre logistikkmessige løsninger. Men jeg vet jo at nå pågår jo da forhandlinger og diskusjoner med Freia. Også for å si at hvis Freia ikke vil la kjedene distribuere, så kan ikke vi la være å føre Kvikk Lunsj eller andre kjente Freia-produkter. Da mister vi jo kunder. Så det er jo Freia som har makten her. Det er de som beslutter dette, ikke kjedene. Nei, men dette med samarbeid er litt viktig. Ja. Og du sa i Arbeiderbladet i 23. oktober 1993, at Odd og jeg, det er Odd Reitan, ja. Odd og jeg kan på 5 minutter bestemme hva som skal være i butikken av varer,
hvilke som skal ut og hvilke vi skal forholde oss til. Vil vi bruke denne aktivt, denne makten altså, og vi venter betingelser deretter. Det vel samarbeid? Det den, det utsagnet ble tatt ut av en større sammenheng, hvor det var snakk om i forhold til en annen større frivillig innkjøpsgruppe, at vi kan tilby industrien mer kontroll i butikkene enn det de frivillige innkjøpsgruppene som Norges Detal kan gjøre. Så den helt løsrevet, men teorien er det da selvfølgelig riktig. Vi kan selvfølgelig bestemme sånn og sånn, men vi må gjøre det kundene vil. Gjør vi det, så mister vi kunder, da kan vi stenge forretningene våre. Jeg ser veldig positivt på det du sa om at selv om Freia nå velger å beholde sin distribusjonssystem, eller at konkurransetilsynet våkner og sier at dette her går ikke, så ser jeg for meg at vi fortsatt har et samarbeid, at vi fortsatt har avtale. For det tror jeg det er veldig mange av oss på Freia som er veldig redd for. Særlig da etter da sånne brev av den typen som da både NKL og Rema har sendt ut, med at de skal prioritere ned Freia, dytte dem bak. Og fordi jeg mener at vi skal ha en konkurranse, og vi skal sikkert krangle på priser og vilkår, men det må også respekteres hvis det gjøres et valg, at du kan ikke sette betingelser og si at året, hvis ikke dere gir oss distribusjon, så er det over ut. Altså. For selv om Freia er en stor bedrift, så lever Freia det ekstra volymer som skal dekke de faste kostnadene. Sånn er det med alle. La oss bruke de siste minuten til å snakke om internasjonal konkurranse. Selnes, du er for konkurranse og for internasjonal konkurranse. Ser du for deg for eksempel store internasjonale kjeder inn i Norge? Ja, det tror jeg. Jeg tror de store europeiske, tyske og franske, Casino for eksempel, vurderer nå å komme inn på det norske markedet. Og de tror jeg har en langt mer effektiv logistikksystem, leveransesystem, enn det vi har i dag. Og jeg tror at det som er viktig nå, det er at selv om det er vanskelig å samarbeide, og man mistenker hverandre for motiver og så videre, så er det et ansvar for kjedene også, og for produsentene, å sette fokus mot å gå ut mot den internasjonale konkurransen. De må bli større, og de må bli mer effektive, sier du da? Ja, de må bli større. Kjedene må bli større. Og så må man lære seg dette å takle at kjedene har makt, at butikkene har makt. Større? Kan du tenke deg å bli det? Ja, vi kan tenke oss... Men kan du tenke deg internasjonal konkurranse? Selvfølgelig, det er vi helt modne for. Men det betyr også at da må bedrifter som Freia, og vi kjedene, de norske kjedene, da må vi samarbeide, og da må vi finne felles løsninger, hvordan vi løser dette problemet, og andre problemer som måtte oppstå fremover, og det skal vi klare. Og til deg, Hagen, og til dere andre, så vil jeg gjerne få slutte med da en velkjent tysk filosof, og han sier, beskjedenhet er en dyd, men ubeskjedenhet gir større fryd. I Opp med Norge på lørdag skal vi prøve å finne frem til Kari og Ola Nordmann. Vi prater så mye om disse to typene, men hvem er de egentlig? Ved hjelp av telefon og Statistisk sentralbyrå skal vi finne frem til Ola og Kari Nordmann. Og kanskje er det akkurat det vi jakter på.